Georg Philipp holder mamma hardt i hånden. Hun bærer en stor kurv over armen, fordi jeg er på markedet for å handle grønnsaker og mel og flesk. Georg Philipp elsker å være på markedet. Det er så mye å se på. Bønder kommer inn til byen for å selge varene sine. Noen kommer med hest og kjerre, noen bare med kjerre som de drar selv. Griser grynter og høner kakler. Torvet er stort, og det står treboder tett i tett, bugnende av gode saker. Mamma vet hvor hun skal. Hun har sine faste bønder som hun handler hos. De går mellom bodene hvor selgere roper ut sine tilbud. Prima skinke i dag, og nylagde pølser. Kom og smak! Kom og smak! Det har vært morsomt å dukke ned i Georg Philipp Telemanns liv, for jeg kunne ikke noe om ham på forhånd. Jeg har jo hørt noe av musikken før, men jeg visste ikke noe om personen. Og han var jo født i 1681, og det er ganske lenge siden. Og da begynner jeg gjerne med å lese, ja, selvfølgelig først alt jeg kommer over om komponisten, da. I dette tilfellet Telemann, og det har vært interessant, men det er jo begrenset hvor mye man vet av små detaljer om barndom og sånn. Så da er min oppgave å dukke ned i tidsbildet og prøve å få det levende, sånn at man kan se for seg hvordan han hadde det. Hva spiste de, hva slags klær gikk de, hvor bodde de, hvor langt var det til skolen, hvordan var skolen, sånne ting. Som jeg da har lært veldig mye av, og som jeg håper jeg kan gi litt videre. Nå holder vi på å finpuste litt på forestillingen da, så vi er ikke helt ferdige. Dette er litt prøvetid fremdeles, så vi koser oss med det, og ja, lærer mye. Så da håper jeg vi skal få gitt det videre til dere. Og i denne siste fasen så jobber jeg med min gode venn, nemlig Amadeus Marcellus Octavian Rosenstjert Larsen. Han er veldig glad i klassisk musikk, så jeg vil gjerne presentere dere for ham. Ja, det er meg. Ja, det er deg. Du, hva tenker du om Telemann Rosenstjert? Du vet hva, Mikken, jeg er så inspirert av Telemann, ja. Ja. Og jeg tenker på all den musikken han laget. Å, ja. Oi. Over 3000 verker. Jeg kjenner jo ingen annen komponist, tror jeg, som har laget så mange stykker. Noe er jo blitt borte, da. Å, ja, jeg tenker det er veldig synd, altså, at noe ble borte. Ja. Men det har jeg tenkt å gjøre noe med. Å. Ja. Han skrev jo, han var jo veldig glad i dyr. Ja. Ja. Og jeg er helt sikker på at jeg klarer å gjenkalle en forsvunnen dyreopera. Oi! Ja, så jeg fantaserer, og jeg hører på Telemann, og jeg er så inspirert. Men jeg var i skogen, og da hørte jeg froskesang. Du, verden! Ja, det hørtes altså ut som en kanon. Ja. Quack, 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 ja. Man kan ikke si annet enn at det er opera. Nei. Og det skal du få høre mer av når jeg har skrevet ferdig min komposisjon, Minken. Ja, det gleder vi oss til, Rosenstjert. Ja. Ja.